med det. Jeg likte veldig godt å skrive låter når jeg gikk på jazzlinja. Og så har jeg manglet på en måte et sted og grunn til å skrive låter. Da. Så jeg savnet litt det. Og jeg hadde en sånn kvartett som på en måte strandet litt nettopp fordi at jeg var liksom ikke motivert for å booke og administrere og liksom finne penger til øving. Og så jeg hadde liksom ikke noe band som jeg kunne skrive for, og ikke noe, jeg hadde ikke noe idé om hva slags band det skulle være heller. For da kommer hele der produksjonsgreia inn med en gang da. Vanskelig å få tid nok til å øve så mye som man tross alt bør, egentlig. Så jeg skrev litt låter, og så bare fant jeg ut at man trenger ikke egentlig å ha noe band, egentlig. Kan bare spille det inn, og spilte det inn på egen hånd også, for da kan man bare holde på så lenge man vil. Så det var rett og slett et sånn ønske om å kunne skrive litt låter inn. Uten å, ja. Jeg vil liksom se om det gikk an å bare skrive og spille inn de låtene, og så når det var ferdig med det, så var det ikke noe mer. Det hadde jeg litt lyst til. Så da kunne man liksom bare forlate prosessen. Da var det poenget egentlig. Ja, var det nådd. Så det gjorde jeg da. Så det var ikke meningen at jeg skulle behøve å gjøre noe mer med det i det hele tatt. Det var liksom såpass annerledes enn det jeg holdt på med at jeg hadde ikke lyst til at det skulle bli noe som folk spørte om hele tiden, om det kommer, blir det noe av det, eller jeg hadde lyst til å bare ha muligheten til å bare legge det bort uten at noen spørte noe mer om det. For at jeg hadde så liten idé om, ja, det tok så lang tid at jeg var liksom så veldig usikker på om det egentlig kom til å bli noe av det. Så, ja. Derfor sa jeg ikke noe. Men Erik var jo, ja, han hadde jo vært med litt i prosessen da, så det var litt på grunn av han kanskje også at det ble noe av til slutt, for at han spurte jo stadigvæk om, ja, har du fått skrevet noen nye låter her, nå skal vi ta opp noe nytt igjen snart, eller jeg, så, av og til så sa han bare, jeg kommer innom om 3 uker, ja, så kan jeg høre hvor langt det har kommet, og så fikk jeg litt sånn, jeg må gjøre litt mer da. Så så ble det en plate til slutt da. Vi fant ut at det 10 år siden vi har holdt over første konsert, nå i høst. Og da før den første konserten så hadde vi jobbet ganske mye sammen. Vi spilte duo, vi øvde sammen. Vi hadde hørt noen plater med impro-ting som vi syntes var veldig spennende. Vi bodde jo sammen også, blant annet i Trondheim. Så det hendte vi satt og bare hørte på plater og snakket om ting, og så holdt vi på å øve sammen i noen år, uten at vi hadde tenkt at det skulle være noe band, egentlig. Og så bare ble det et band. Vi spilte litt konserter, og så har vi har vært heldige å få masse forespørsler, da, egentlig. Vi har ikke booket så mye, egentlig. Vi er jo enkle i billig drift, og enkelt å booke med når man bare er 2 stykker, og vi kan spille på de rareste plasser, egentlig. Så det har liksom blitt mye aktivitet. Men det målte greia? Jeg er ikke noe redd for å bare holde på med noe som jeg har lyst til å holde på med. Jeg er ikke så veldig opptatt av at det skal ha noe, skal være mot et eller annet spesielt. Så jeg arbeider veldig mye fortere og så mye lengre tidsrom hvis jeg holder på med et eller annet som jeg synes er spennende. Og så blir det jo alltid til at man relaterer det til noe musikalsk, eller man kan bruke det plutselig i en eller annen sammenheng. Ja, så jeg bare, hva det skulle være som er spennende, så bare prøver jeg å holde på med det. Det med programmering, det hadde jo en del å si når jeg skrev den plata. Men sånn vi bruker det orkestret nå, så er det bare en liten sånn... Altså det er noen sekvenser hvor jeg ikke helt skjønner hvordan jeg ellers skulle gjort det. Jeg vil ikke at det data eller programmeringen skal være noe som helst. At jeg skal ha en slags mening i seg selv da.
at du må ikke gjøre ting vanskeligere enn de på en måte. Hvis jeg kan gi et kyr med hånda, så gjør jeg det. Hvis det like så effektivt. Det blir jo en mer hensiktsmessig måte å formidle en rytmisk struktur på, da, for eksempel, enn et notbilde. Fordi at altså, de er jo vant til å liksom forholde seg til et tempo og telle til fire. Og så rytmisk musikk, det kan man like gjerne skrive på noter. Det på en måte ikke noe vits at de skal få noen sånne visuelle signaler liksom, utover det en dirigent skulle gitt. Men hvis det er noe som er som helt utenfor noe metrisk rytme og som skal være tight, så er det veldig vanskelig å få til det med et notbilde som ser bare utrolig mye mer komplekst ut enn det egentlig høres ut. Da. Jeg hadde aldri søkt på det stipendet fordi at jeg hadde ikke noe idé om hva jeg skulle lage i så fall. Så det er så vanskelig å lage ting helt fra scratch. På et tidspunkt så tenkte jeg vel kanskje at ja, men det er kanskje det mye. Bare spille det der. Så søkte jeg også. Ja, det er noe med å ha et eller annet å bygge videre på, eller noe å forholde seg til. Som er, ja, det var i hvert fall helt avgjørende for meg. Så. Og så er det jo litt delt i det at jeg følte meg så ferdig med hele greia også. At det var litt sånn. Av og til så har jeg liksom angret på at jeg har tvunget meg selv til å begynne å rote opp ideen. Men jeg skal ikke ta noe avgjørelse på det nå. Det var feil og riktig.